Hva er din jobb her? Jeg er daglig leder i Birkebeinerrennet. Hvor lenge har du vært det? Jeg har vært det siden 2005. Hva synes du om det? Å være daglig leder? Ja. Det synes jeg er kjempespennende. Det er en veldig artig jobb. Å drive med idrett er jo bare positivt. Og så kommer jeg i kontakt med mange koselige funksjonærer og mange fine ansatte. Så dette er en drømmejobb. Hva synes du om Birkebeineren? Om Birkebeinere? Ja, Birkebeinere er jo, kan si, tversnitt av Norges befolkning. Her er alt. Vi møter alle mulige samfunnslag, alle mulige fasonger på folk. Så det er også kjempespennende å møte så mange forskjellige folk som er interessert i å ta seg over fjellet. Det er det som er målet for de fleste. Hvordan er forholdene i dag? Ja, forholdene i dag er vel sånn passe. Vi er vel, skulle håpe på noen flere kuldegrader og litt mindre regn, men Birkebeinere, de tar utfordringen, så jeg tror dette går bra. Nå skal stafettbirken arrangeres for første gang. Hva betyr dette? Nei, det betyr at vi har et nytt arrangement som har en litt annen vinkling, kan du si. Her er det litt andre ting. Gjøre noe sammen med gode venner, gode kolleger, gode treningskammerater. Litt mindre fysisk utfordrende, men jeg håper at alle får en fin dag sammen med gode venner og gode kolleger. Tusen takk!